Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny episode med Pokémon Yellow Pikachu. Før vi setter i gang episoden, så har jeg kommet med en Pokémon-stor Pokémon-nyhet. Nå har det blitt annonsert en nytt medlem til Pokémon-familien, nærmere bestemt nummer 722. Denne Pokémon bærer navnet Majarna, på japansk heter den Magiana, og er en fullstendig mekanisk figur med en kropp av metall og skapt av mennesker for 500 år siden. Den første offisielle opptreden vil bli i den nyeste Pokémon-filmen, som skal ha premiere på slutten av 2016 i Japan. For øyeblikket er det ingen planer om å la Majarna dukke opp i et spill, men hvis vi kjenner Nintendo, er det bare et spørsmål om tid. Type er ukjent, men ifølge mine gjetninger så er det ikke tvil om at Majarna er en ståltype. Men når du har, hvis du legger merke til øynene, så ligner veldig på Diancie. Så da kan det hende på, ifølge min gjetning, så kan det være også en fe-type. Hva tror dere, folkens? Skriv i kommentarfeltet under. Og høyden, den er 1 meter høy og veier 80,5 kilo. Dette er all informasjonen jeg fant akkurat da, men det kommer flere nyheter om Majarna senere i år. Så det får bare vente og se. Og nå, tilbake til spillet. Alright, da er vi på plass igjen. Håper dere har lært litt om den nyeste Pokémon Majarna. Så jeg vet ikke hvordan det uttales navnet, men vi får se. Vi er på toppen av tårnet, så vi skal dra oppover. Da er det de kneiphuden igjen. Grandpa here wants a complaint, so we're setting him straight. So render yourself invisible, or prepare to fight. Det er ikke så lenge siden jeg har møtt disse to kjøtthudene da. Ok, de sender ut en Meowth da. Ok, Pika. Book found a way for å paralysere dem. Thunderbolt. Det er ferdig valg til. Pika på løpesjoni! Neste er en Arbok! Oi, nå har det faktisk utviklet sine Pokémon, så jeg bare sender ut Timber da. Ja, ja. Ok, Timber da. Do your worst. Sånn, neste er en Weezing. Det må være James sitt. Digg igjen. Ja, det er veldig bra. Ok, da avslutter jeg med en Double Edge. Veldig bra jobba, veldig bra. Vi slo den ganske lett. Og timen er på level 29. You will regret this. Looks like Team Rock is blasting off again. Sånn, der forsvant det igjen, ikke? Ok, ja. Da sender jeg Seria på toppen. Hva er det nå, da? Du, Gastly. Jeg har ikke tid til å prate med deg enda, så stikk av. Heh, you came to save me? Thank you, but I came here of my free will. I came to calm the soul of Cuban's mother. I think Marowak's spirit has gone to the afterlife. I must thank you for your kind concern. Follow me to my house, home, Pokemon house at the foot of this tower. Yeah? What's that? Ash! Your Pokédex quest may fail without your love for your Pokémon. I think this may help your quest. A Pokémon Flöjta. Upon here, Pokémon Flute, sleepy Pokémon will spring awake. It works in all sleeping Pokémon.
Alright, da har jeg fått en pokerfløyte, så jeg kan vekke sånne Pokémon, særlig I kamp. Så da kan jeg bare gjøre det jeg skal. Ok. Ok, vi ses om et øyeblikk. Og vi utenfor Lavender Town, for den lyden og musikken fra Lavender Town helt irriterende, altså, hvis du spør meg, altså. Ok, vi I rute 12. Og la oss ta tid på kartet. Vi skal nemlig ned til... kom igjen da. Fujiya City! Skal vi se, det nemlig I... Skal vi se. 1, 2, 3, 4... 4 ruter på vei til neste by. Så da blir det flere Pokémon etter hvert da. Men jeg blir usikker på hvor de Ja, da får jeg bare sjekke kartet ved jevne mellomrom da. Hallo, Godstoppel. There's a lookout spot upstairs. Yeah. TM39, tusen takk for det, du. Hva det for noe? Det Swift! Ja da, den bra trekk, den veldig bra. Jeg kan lære den til Pika. Ok, skal vi se. Da fjerner jeg Slam. Og Pika lærer seg Swift. Veldig bra. Det inne her da? Samme gamle greia. Jeg mann som fisker, hvorfor vi interessert I det, ja? Alright, da stikker vi nedover, men jeg må sjekke en gang til. Jeg må være på den sikre siden. Ja, jeg fortsatt ute 12 da. Men det en Pokémon her som jeg har lyst til å fange. Yeah, I got a big buy here. Ok, han sender ut en Goldeen. Ok, så det. You got the job. Get rid of this fish. Peck. Ja. Det ikke så ille da. For den sier det mye sterke enn Goldeen. Very nice, very nice. Pull the wagon, Issa. Oi, nå bruker jeg hypnosis. Men heldigvis så har jeg pokerfløyte med meg, så det bare å bruke den til å vekke den da. Skal vi se, pokerflute, der vi det. Det veldig fin lyd på denne pokerfløyten, så det sånn at... Ok, nå begynner jeg å gå på mennene. Ok, jeg bare bytter ut til Pika. Dette litt irriterende I hvert fall. Veldig irriterende. Ok. Kom igjen, pokerfløyte! Hvorfor hypnosis? Hypnosis plager meg! Det sær eller? Hvor mange ganger må det så dette skje da? Hvor mange ganger skal jeg få til for å slå Poliwag? Ok, nå bruker jeg Vortigern, takk for det! Ok, Thunderbolt! Sånn. Ok, jeg tror det på tide at jeg vekker opp Sauda ut igjen. Eller... Sover? Nei. Nei, jeg bare ser opp Sauda for å sjekke at han sover eller ikke. Nei, han er våken. Mind Whip. Ok, da slutter jeg med en cut. Just a small fry. Ok, vi går videre. Det en ting som jeg ikke har adgang til. Be patient. Fishing is a waiting game. Ok, han sender ut først en Tentacool!
Vet du hva tentacle står for? Tenta, det betyr det tentacles. Tentakler, altså. Mens cool er kul. Som heter tentakul. Tentakul, tentakul, tentakul! Ja, det er kult navn, altså. Herregud. Sånn, ja. Veldig bra jobba. Neste er en Goldin. Det ser veldig bra ut for Sauda. Do your worst. Sauda på level 29! Veldig bra, veldig bra. That don't one got away. Ok. Da bytter jeg motbuffen der, sånn. Vi går videre. Oi. The fishing cool fool versus Pokemon kid. Hvorfor sier du det, ja? Ja, da er jeg Pokemon, og det er... Ja, Goldin. Den er veldig gøy nok, da. Ok, Puffen. Du får bare slå til med Mega Kick. Der, ja. Full treffer. Yes, yes. Too much. I'd rather be working. Han har 4 Pokémon, så da ses vi nesten sist. Da ses vi om et øyeblikk. Alright, vi fortsetter videre. Og Puffen har gått opp på level 29, for da får jeg bare bli pinnet det, og jeg kan, ja. Ja, jeg får da pika være på toppen der. Ok, ok, nå har jeg kommet frem hit, ja. Det er en sovende Snorlax, så jeg vil ikke risikere Pika å bli tampet av den, så jeg bare sender ut Tapi i stedet. Ja, det er Tapi er nå det sterkeste jeg har. Ok. Da er det bare å bruke Pokéfløyta for å vekke den opp, men først så må jeg save. Jeg har bare veldig lyst til å fange den. Best å være på den sikre siden, ok. Item, Pokéflute, kom igjen, kom igjen, kom igjen, der. Snorlax, wake up. He's attacking the Grumpy Rage. Alright, nå skal jeg prøve å fange en Snorlax. Og den er veldig kul og stor. Ok, Tapi. Det eneste du skal gjøre nå, det er å få han til å sovne. Virker han ikke? Nå bruker han amnesia for å få opp spesialangrepet. Hypnotiseringen til. Nei, det går ikke heller. Går det ikke å få han til å hypnotiseres da? Sånn ja, sånn ja, sånn ja. Våkne opp allerede? Ikke til, ikke til. Å få han til å sovne ganske lenge da. Ok, nå sover han. Da slår han til med headbutt. Jeg tror nok det er mye enklere at jeg sender ut Dido i stedet, for Dido kan jo double kick, og den er veldig effektiv da. Ok, da så vi den nå. Jeg kan ikke bruke Horn Drill, for det er one hit KO. Så det vil jeg ikke ha noe av. Ok. Double kick en gang til. Ja, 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 ja. Går det an det? Ja da, ser bra ut. Nå vakner han. Ok, da prøver jeg å fange med Great Ball. Nei, det går ikke. Åh, nei, faen, nå bruker han rest. For da sovner han, og alt helsa går øke. Ok, da må jeg bruke double kick en gang til. Hold kjeft! Det er tid i tida nå! Hvorfor satte jeg på tida, egentlig?
Kom igjen da. Ja, så nå har han lagt opp enda, og jeg bare slår til med double kick. Ok, det nok best, ok. La oss prøve å fange med great ball en gang til. Nei, det var ikke. Han begynner å rest igjen. Er du seriøs da? Det er ikke store bompop. Ok, da prøver vi med noe annet. Da prøver vi med Thunderbolt. Og se hvor mye den er mer effektiv. Ja, og det er critical hit, ja. Det går fint. Thunderbolt en gang til. Er det alt? Ok. Til Bubble Beam da. Ja, det går fint. Nå bruker jeg amnesia. Ok, skal vi se. Da prøver vi med vanlig pokeball. Bommer jeg? Hvordan i huleste bommer jeg? Kom igjen da. Han bruker bare double kick da. Men heldigvis så har jeg eliksir. Så det spiller ingen rolle om jeg skal bruke opp double kick eller ikke. Ok, jeg tror nok... Ok. Da prøver vi å bruke på bare great ball, så vi ser hvordan det går. Nei. Nå bruker han rest igjen. Jeg skal si det ting, for Snorlax er en tøff. En tøffing. Jeg bare bruker double kick hele tiden. Jeg bruker bare double kick hele tiden, så... Bøh! Ok. Thunderbolt. Goddammit! Jeg feilet igjen! Da får jeg ikke fanget en Snorlax, men... Snorlax, calm down. With a big yawn, return to the mountains. Åh, jeg vil gjerne ha en Snorlax! Men vet du hva? Jeg får en sjanse til senere i spillet når jeg skal... Når jeg skal tilbake til Saffron City etter jeg har fullført den femte gymmen, så... Jeg får en sjanse til! Så, uansett folkens, det var det. Håper du har kost deg. Så ikke glem å trykke like og abonner hvis du er ny. Og så ses vi til neste gang. Ha det bra!